Og her, her ble de bakbundet og bare klistret opp til tre og skutt og kastet ned i graven akkurat der. Da er det en stor glede å ønske deg velkommen til en ny historie her på kanalen. I dag så skal det handle om en dramatisk historie fra 1942. Det er den legendariske Osvald-gruppa som hadde en aksjon mot statspolitiet i Henrik Ibsens gate 7. Jeg står ved sentralbanestasjonen i Oslo, og det er ingen tilfeldighet. Rett bak meg så er det altså et stort minnesmerke over Osvald-gruppa, den motstandsgruppa som utførte flest sabotasjeaksjoner her i Norge under 2. verdenskrig. Hvis du ikke har gjort det allerede, så må du huske å trykke på abonner-knappen. Gjør det med en gang, sånn at du får fulgt med neste gang jeg legger opp nye filmer her på kanalen. Da setter du deg godt til rette, og så ser vi på en dramatisk historie fra 1942. Dette minnesmerket er jo veldig stort og rungende, og det har vært ganske omstritt. Men det har også Osvald-gruppa vært, dere. Det var jo altså en motstandsgruppe som var en kommunistisk motstandsgruppe som fikk sine ordre fra Sovjetunionen. Gruppa begynte sine sabotasjeaksjoner etter at Tyskland angrep Sovjetunionen i 1941. Men allerede før krigen hadde gruppas leder Asbjørn Sunde etablert et nettverk gjennom den sovjetstyrte Volweber-organisasjonen. Første gangen som man kunne lese om Osvald-gruppa sine aksjoner i den nazikontrollerte avisene her i Norge under krigen, det var altså i februar 1942. Da hadde Vidkun Quisling blitt innsatt som ministerpresident på Akershus festning, og det var kommet masse hird og NS-folk hit til Oslo. De ville vise muskler, de ville vise at noen gjorde motstand, og i den forbindelsen så hadde Osvald-gruppa plassert flere bomber her inne i Østbanehallen og i Vestbanehallen, og det hadde da eksplodert. Så når alle disse hirdfolkene kom og skulle ta tog hjem, så fikk de da altså se en fullstendig rasert togbanestasjon. Osvald-gruppa fortsatte da altså hyppig med mange aksjoner utover årene som kom, og det skulle bli altså 110 sabotasjeaksjoner av stor betydning, i hvert fall veldig mange av dem, her i Norge. Det er altså vel verdt å vite at det var ingen andre grupper i Norge som utførte så mange aksjoner som Osvald-gruppa. Osvald-gruppa hadde sitt navn Osvald på grunn av Asbjørn Sunde, som var leder for gruppa, hadde dekknavnet Osvald under 2. verdenskrig. Jeg har en del bilder fra 2. verdenskrig. Det som er interessant med de bildene er det at de forteller en historie, selv om det ikke alltid er en historie som er like god. Noen av de bildene jeg har tatt er tatt akkurat her, og man kan se Østbanehallen som ligger bak meg her, pyntet opp med hakekors og ørn. Dette i forbindelse med at Josef Goebbels var og besøkte Oslo. Jeg har også andre bilder som er tatt litt nærmere inngangspartiet, hvor man ser altså tyske soldater som står foran inngangen til Østbanehallen. Da er jeg ved gamle Deichmanske bibliotek, og denne historien, den begynner faktisk akkurat her. Fredag 21. august 1942.
Rundt midnatt svinger en drosjebil opp foran Deichmanske bibliotek på Hammersborg. Ut av bilen kommer det fem menn. En av disse mennene er Asbjørn Sunne, eller Osvald, som er dekknavnet hans. Det var også fire andre sabotører fra Osvald-gruppa. De skal denne natten gå til aksjon mot Quislings statspoliti i Henrik Ibsens gate. Her jobber det blant annet fire av de mest forhatte personene i Stapo, og målet til de fem i Osvald-gruppa er å stanse disse torturistenes handlinger. Osvald-gruppa har gode kontakter i statspolitiet, og har fått kopiert nøkler til bygningen. Dessuten har de full oversikt over planløsninger og hvor torturistene har sine kontorer. Samtidig har de også et annet mål for nattens aksjon, og det er at de skal få tak i så store deler av arkivene som er mulig. Det var altså her, ved gamle Deichmanske bibliotek, at denne historien starter fredag den 21. august 1942. Da en drosjebil kommer opp hit et eller annet sted, og jeg bare skjønner ikke at det er mulig at de turte å ta drosje helt hit, når de da skulle angripe statspolitiets bygning, som ligger da rett på nedsiden her nede ved Møllergata. Før denne natten så hadde altså Osvald-gruppa utført mange aksjoner, så de var godt i gang med sitt sabotasjearbeid. Men denne kvelden så var det altså ikke noen jernbaner eller noen fabrikker som var målet, men det var altså statspolitiets torturister som Osvald-gruppa ville altså rett og slett drepe. I tillegg til det så ville de også ta med seg så mye de kunne av arkivene som de ville finne i statspolitiets lokaler. Planen var veldig, veldig enkel. De skulle ta drosje til Deichmanske bibliotek. Deretter skulle de gå et par hundre meter ned til Henrik Ibsens gate nummer 7, som ligger rett ned ved Møllergata her. De skulle låse seg inn altså i bygningen til statspolitiet midt på natta, med nøkler som de hadde fått slipt opp, og de skulle gå opp i 6. etasje, finne kontoret til en stor torturist som jobbet der, som heter Arne Tofteberg, montere et par kilo sprengstoff i skapet og i telefonen, sånn at den kunne utløses ved telefonen. Det var hele planen, og det var akkurat det de gjorde. Det som er litt sånn underlig å tenke på da, det er det at akkurat her hvor jeg går nå, det var akkurat her, mest sannsynlig akkurat her, hvor disse fem guttene gikk denne kvelden. Denne bygningen har jo flere innganger. Jeg er litt i tvil om det var altså inngangen ved Møllergata, eller om det var den inngangen som ligger her, som disse fem sabotørene brukte. Men i hvert fall så gikk det ganske glatt å komme seg inn, og det gikk veldig greit å komme seg opp i 6. etasje. Der fant de kontoret til Arne Tofteberg, som var en stor torturist som altså terroriserte motstandsfolk og var altså veldig lojal mot nazistene. I 6. etasje, akkurat her nede, var det hele dramatikken skjedde. Så langt gikk allting bra. Nå var utfordringen å få utløst denne sprengladningen, som skulle gjøres via telefon. Og det var også en annen utfordring, og det var at man ikke skulle bli tatt. Da har jeg gått av ved Borgen stasjon, og det er faktisk en historie herifra også. Når klokka blir 9.30 den 21. august 1942, så tar Arne Tofteberg telefonen. Da går hele sprengladningen av i telefonrøret. I ren mafiastil blir han altså henrettet. En større ladning går også av inni Tofteberg sine kontorer, og store ødeleggelser blir nå påført statspolitiet. Senere så blir han bisatt, han blir begravet akkurat her vi er nå, fra Vestre Gravlund, det nye kapellet. Og ved Borgen stasjon så står det et stort æreskompani fra statspolitiet og gir han en siste ære.
Og dere, statspolitiet, bare så jeg har sagt det, så har det ingenting med det vanlige norske politiet å gjøre. Dette var et rent nazistisk politikorps som var her i Norge. Her var Josef Terboven, Vidkun Quisling, ja, de var her og la ned kranser. Dette var fienden, altså, dere. Og det var akkurat her det skjedde. Dette attentatet her fikk store konsekvenser, også for Osvald-gruppa. Det ble jo en ren tragedie. Da har jeg tatt turen opp til Trandumskogen, cirka en times kjøring fra Oslo. Og her skjedde et av de aller mørkeste kapitlene under 2. verdenskrig i Norge. Her ble 173 nordmenn skutt, 15 sovjetborgere og 6 engelskmenn. Og det er reist et minnesmerke som står rett bak meg her, til minne om dem. Og dessverre så er også dette en del av akkurat den historien som jeg forteller i dag. Men det skal etter hvert gå riktig galt. Et annet sted i byen går tilfeldigvis 2 sivilkledde tyskere og deres tolk til leiligheten til Sigurd Hansen, som er en av sabotørene. De vil gjøre husransakelse etter illegale aviser. Alf Kristiansen, som også er en av sabotørene, er også i leiligheten til Hansen. Da tyskerne dukker opp, forsøker de begge å komme seg unna, men de mislykkes og blir arrestert. Tyskerne kommer over komprimenterende materiale og ber umiddelbart om assistanse for å komme til leiligheten. Det er ikke vanskelig å koble sammen funnene til aksjonen i Henrik Ibsens gate, og klokken 9 så er de arrestert. Det går altså bare noen få timer, det går veldig, veldig kort tid, så ved en tilfeldighet så blir altså flere av sabotørene arrestert. Og navnene til disse sabotørene står på denne plata som er her. Det er jo 35 av Osvald-gruppa sine medlemmer som ble da altså henrettet, og veldig mange av dem ble henrettet akkurat her. Men her ved grav nummer 14 så ser jeg at det står Alf Kristiansen fra Drammen, og så står det også Håkon Eriksen fra Oslo. Og det er jo da 2 av de som var med på akkurat denne aksjonen. De ble da skutt her den 7. september 1942, bare noen få dager etter at aksjonen hadde skjedd. Sigurd, han ble skutt i Trondheim, altså han ble da tatt han også, men skutt i Trondheim. Og Peter Brun, han ble tatt på et senere tidspunkt, han var faktisk den eneste som kom seg levende fra dette aksjonen her, sammen med Asbjørn Sunde. Men han ble da altså drept før krigen var over. Så den eneste av de 5 sabotørene som var med på denne aksjonen som overlevde faktisk krigen, det var jo da Asbjørn Sunde, som var leder for hele Osvald-gruppa. Etter 2. verdenskrig så ble det jo åpenbart for hele verden hva som tyskerne egentlig hadde gjort her i Trandumskogen. Man fant alle disse gravene, og man gravde jo opp da lik, da man brukte altså rett og slett landsvikfanger til å grave, og man fant massevis av mennesker i massegraver her oppe, bakbundet og skutt alle sammen. Jeg begynner min vandring innover i skogen, og skal se om jeg kan finne det siste hvilestedet til disse guttene. Bak der borte er det en massegrav, og der nede er det en massegrav, og over der er det en massegrav, og der borte så er det 2 massegraver, og her ligger den bare som perle på en snor, altså den ene massegraven etter den andre. Og så mange norske gutter, og også sovjetiske borgere og engelskmenn mistet seg livet her inne i denne fredelige skogen. Jeg synes bare det er så veldig, veldig trist å gå her langs disse stiene i denne skogen og vite at det så mange mennesker gikk her for aller siste gang.
Dette som jeg ser nå, da, altså herlig flott norsk natur med fuglekvitter og fred og ro. Dette var altså det siste som veldig, veldig mange mennesker opplevde. Og akkurat her hvor jeg står nå, så ligger altså grav nummer 14, som er den graven som flere av disse sabotørene som var med på denne aksjonen lå i. Her avslutter jeg for denne gang, dere. Hvis du liker at historien er blitt fortalt, så gi en tommel opp, trykk på liker-knappen, del gjerne historien, kommenter gjerne, og husk å abonner på kanalen sånn at du får fulgt med neste gang jeg legger opp en ny film. Da sier vi takk for denne gang, folkens, og på gjensyn.